Klage på bråk fra naboen. Hei Erik, har du et øyeblikk? Hei Sofie, selvfølgelig. Hva kan jeg hjelpe deg med? Jeg ville bare ta en prat om noe som har plaget oss litt i det siste. Det har vært ganske mye støy fra leiligheten din sent på kvelden. Å nei, det beklager jeg virkelig. Vi har hatt noen venner på besøk de siste dagene, og det har kanskje blitt litt høyt. Jeg visste ikke at det var til bry. Jeg forstår, og det er helt greit å ha besøk. Det er bare at barna våre har slitt med å sove på grunn av støyen. Jeg skjønner. Jeg skal sørge for at vi demper oss, spesielt etter klokken 10. Vi ønsker ikke å forstyrre dere. Tusen takk, Erik. Det setter vi stor pris på. Jeg håper dette ikke er et stort problem for dere. Ikke i det hele tatt. Jeg er glad du sa ifra. Vi skal være mer bevisste på støynivået fremover. Det er godt å høre. Hvis det skulle være noe vi gjør som forstyrrer dere, vil jeg gjerne at du sier ifra også. Absolutt. Det er viktig å kunne snakke åpent om slike ting. Takk for at du kom og pratet med meg om dette. Takk selv. Ha en fin dag. Det samme til deg. Ha det bra.